God aften. Hei. Velkommen tilbake til Skål. Ja, Skål. En episode av Skål. Hvilken? Det vet vi ikke. Det usikkert. Det vet ikke dere, og det vet i hvert fall ikke vi. Men verden full av mysterier, og dette en av dem. Og den får vi bare nyte. Absolutt. Vi starter episoden med en av Jørgen sine anerkjente screwdrivers. Dette en improved screwdriver, eller det vanlig screwdriver? Nei, en improved, ja. Improved, ja. Hvordan lager man en improved screwdriver kontra liksom en vanlig screwdriver? Man tilsetter mer alkohol. Ja, stemmer. Hvilket gir mening. Ja, ikke sant? Den greia innenfor mine standarder i hvert fall. Jeg skal si at det ikke sier mye om noe som helst. Og på publikum, jeg sørte screwdriver. Det fikk jeg godt syn på. Og jeg vil si at det en sterk start. Det altså tre papirbiter som skal til for å tørke opp en screwdriver. I hvert fall, ja, hvis du skal tørke opp en hel screwdriver, så tror jeg du har trengt betydelig mer, men... Dette også den episoden hvor vi bekrefter at... I alle sine Jørgens år, så alle sine Jørgens år, alle Jørgens sine år, så er det klart at vi får ta et sugerør. Det er faktisk veldig vanskelig noen ganger. Ja. Nei, jeg ser det. Et sugerør en suboptimal løsning på et ikke-eksisterende problem. Vi jo fullt i stand. Det et av de dypeste sitatene som du kommer til å ha i løpet av ditt liv. Ja, men ting at liksom... Et sugerør. Hva det et sugerør gjør? Ja, sånn rent teknisk. Det hjelper oss å få væske inn i munnen. Ja, så... Vi ikke lidelig i stand til å få væske inn i munnen på helt standard måter? Vi har bare heller den. Jo, sant, sant. Det heller liksom, altså folk med en viss funksjonshemning. Så, det gikk bedre den gangen. Men er det at mennesker med funksjonshemning skal klare å drikke, verdt det at jeg skal klare å søle dråper med screwdriver rundt og hele... Hele veien, kan vi ikke bare følge Guds eksempel og la disse menneskene gå? Ja, ikke sant? Kan vi ikke bare følge naturlig evolusjon? Ja, akkurat. Men den sterkeste overlever. Var det nødvendig å ha... Jeg vet ikke, jeg synes jo det gøy med sugerør oppe i skruedaren min. Mest fordi at jeg klarer å drikke fra sugerør. Ja, ja. Men var det nødvendig å ha et sugerør oppe i din skruedaren hvis du har så problemer med å drikke fra sugerør? Nei, problemet her jo at det isbiter i. Og isbiter, når man har små nok isbiter i et glass, så ender det opp med at de, når du velter glasset, så faller de ned og berører nesen, og det er ikke optimalt. Ja, nei, ja, stemmer. Og derfor har man sugerør. Men jeg må kanskje lære meg å drikke fra sugerør ved å velte det bakover. Ja, altså, noen ganger må du falle for å klare å... Du lærer å kramme før du lærer å gå. Ja, de fleste gjør det, holder. Ja. Jeg skal nekte min sønn, eller datter, eventuelle fattel, og krabbe, før han, eller hen da, som vi sier i disse dager, lærer å gå. De kommer i gym i 6. klasse og bare, hva gjør dere? Jeg skjønner ikke. Er krabbemann i gym i 6. klasse? Jeg vet ikke, gjør man ikke det? Man må krabbe inn i kinder og sånn. Gjør du ikke du det i 6. klasse? Det kan jeg ikke huske. Var det videre gjennom du husker det, sånn? Jeg husker ikke. Jeg husker ikke. I hvert fall, velkommen tilbake. Ja, velkommen til Skål. Velkommen. Podcasten for deg mellom 18 og 99. Ja. Som ble etablert i en tidligere og eller senere episode. Ja. Av seks warlocks under 2. verdenskrig som møttes under bakken for å gi et tilbud til folket som ikke var et tilbud der og da. Hæ? Kalte du nettopp nazistene for warlocks? Nei. Er det ikke det? Jeg sa warlocks under 2. verdenskrig. Ikke nødvendigvis nazister. Det skal sies at de hadde representanter fra den eneste store ideologi. Ikke fordi noen støttet den ideologien, men fordi de hadde vært opptatt av mangfold. Hva slags konspirasjonsstyre er det du er inne på nå? Det er vår origin-historie. Jeg er ganske sikker på at vi spriker ut fra noe... Som er større enn oss selv. Noe som er større enn oss selv. Noe som vi ikke helt kan sette ordet på. Noe som gjorde en plan, om du vil. Det var en plan lenge før vi møttes. Så var det en plan om at dette skulle skje. Og jeg har kommet frem til at den planen, den ble utarbeidet fra warlocks under 2. verdenskrig. Var det norsk ord for warlocks? Trollmenn? Krigslåser. Nei,
Jeg har trollmenn. Trollmenn, om du vil. Jeg foretrekker faktisk krigslåser. Krigslåser? Ja. Ja. Men nei, i hvert fall, det ble bestemt på den tiden at i fremtiden skulle komme et nytt medie. En ny humor. En ny metode å konsumere humor på. Og der kom det opp med skål. Det klassiske, klassiske stor gryte med noen grønn væskopper. Kastende spindelvev og... Ja, så klart. Ja. Ikke sant? Solsikkeolje. Ja. De generelle... De var økonomiske. Nei, økologiske. Ja. Det var ikke noe palmolje der. Nei, palmolje. Jeg elsker palmolje, faktisk. Palmolje... Hva er forskjellen på solsikkeolje og palmolje? Planten de kom fra. Vil jeg anta. Mm. Sånn i første omgang. Enig. Men sånn der, sånn når det kommer til liksom sånn økologisk sånn areal og økologisk. Sånn. Nei, jeg vet ikke. Jeg antar at palmer er mer forurensende enn solsikker. Ja, sikkert. Men, hvordan er det fremstiller det? Jeg vil, eller med min begrenset kunnskap, så vil jeg tippe at du tar en palme. Så presser du den. Så bare presser du den sammen. Ja. Til, og det som kommer ut da, det blir olje. Ja, kanskje skiller det litt fra det andre. Det kan jo være at det kommer noe sånn annen. Ja, kanskje. Hvis du presser en palme i en sånn hydraulisk presse, ja. Og så får du en veske ut av dette, som da er palmeveske. Og når du da varmer denne opp til et visst punkt, sikkert sånn 120 varmegrader eller noe, så fordamper vannet, og da sitter du med palmeolje. Ja. Vil jeg tro. Og det er visst veldig forurensende. Men solsikkeolje derimot, det er kjempebra, tydeligvis. Men palmeolje er jo objektivt bedre enn solsikkeolje. Hva slags olje... For olje er jo ikke et nytt konsept. Så. Nei, det er jo også ikke. Vi fant jo i Norge for 1000 år siden. Ja, det er ikke sant. Når du døper folk og så videre, så gir vi, da gir man de olje. Hva slags olje var det de brukte da? Hva slags... Sånne... Nei, bruker man ikke vann? Bruker man vann? Når man døper barn? Ja. Du bruker barnet i olje. Nei. Det er ikke sånn at du får liksom, du tar en kanne med bensin, så waterboarder du. Jeg døper deg, oi. Ja, oi da. Men, hva har du tenkt? Nei, men sånn, altså, man får den siste salve og sånt. Og det er jo olje. Er det olje? Jeg vet ikke. Jeg tror man salve. Kanskje det er en salve. Ja, men olje er jo fortsatt, altså, det er olje, grekerne, sånn. For eksempel, de tente jo på olje og så sendte det på sine fiender. Eller var det romerne? En av de to. Hva slags olje var det de brukte da? Hvordan var det de fremstilte olje på den? De brukte sikkert vanlig olje. Vanlig olje? Sånn fra bakken olje? Ja, eller så brukte de, ja, brukte ikke det, eller sånn, jeg vet ikke, men de hadde vel olje da, var det ikke det? Dette er noe jeg må google når vi er av podcasten. Ja, for vi kan jo ikke google mens vi er på podcasten. Nei, alldeles ikke. Men jeg vil tippe, liksom basert på mine begrensede kunnskaper, så... Jeg vet ikke. Jeg regner med at de fant kanskje noe annet brennbart, da, som de kastet på finnene sine. Finnene sine? ikke på finnene sine. Fiendene sine? Fiendene, ja. Ja, stemmer. Finnene våre hadde vi bare her i Norge. Ja. De går vel litt for det samme. Ja, finner er jo dårlige mennesker. Finner. Og det er smart at ingen forstår språket deres, og derfor forstår ingen av de språket våre, og derfor kan vi si hva vi vil om finne. Hva er det? Finskene, de snakker jo finsk. Hva er det finsk kommer fra? For de ligner jo ikke noe som helst. Nei, det er akkurat det kommer fra et komplett mangel på intelligens. Det er det? Ja, det er det. Det er ikke noe annet svar på det. Det er et forsøk på. Hvis du kommer fra Finland, er det gitt? Saksøk meg, for det, du skjønner ikke språket mitt uansett. Det er veldig gøy om du har nådd episode X av podcastskolen uten å innså, åja, jeg skjønner ikke hva du snakker om. Ja, det som er sykt er at liksom selv om jeg sier dette nå, hvis jeg går ut til postkassa mi om 4 uker, og det er et brev der det står Ella fjellabalala, så kommer ikke jeg til å tenke noe over det. Jeg kommer til å si at her er det noen som prøver å sende meg et kjedebrev, for de prøver å få meg til å gi penger til en veldig organisasjon, og det kommer jeg ikke til å gå på, så det kaster jeg selv fra. Jeg, kanskje før du sa akkurat det du sa, Isa, med å sende et brev, sa du å sende et brev? Nei, at jeg kommer til å få et brev fra Finland. Du kommer til å få et brev? Eller et brev hvor det står, Ella, bella, kalla, bella, kalla, bella, kalla.
Ja, eller, nå må jeg, det veldig vanskelig å snakke liksom tullefinsk uten å gli over i arabisk. Ja, det er veldig vanskelig å snakke noe som... Ok, nei, jeg fullfører ikke det, for å si det sånn. Jeg er nære på ytre påstander som jeg ikke nødvendigvis står for. Som ikke da er greie å få for den alminnelige norske øre. Ja, alminnelige norske øre. Det er ikke så bra. Og det er morsomt også, for det som er en av prinsippsakene våre i podcasten, det er jo det at det blir vanskeligere og vanskeligere å prøve å holde i den linjen. Ja, også det at vi ikke står for noen som helst, da. Ja, sant. Vi sitter faktisk her og nå. Ja, det gjør vi også. Men det er jo også at liksom, det er jo ingenting her, det liksom, de kommer jo ikke med noen meninger som vi faktisk mener i verden. Nei, sant. Disse handler om seriøst. Ja, om du følte deg rystet tidligere, det var kødd. Ja, hvis du tok den her av vår finske tullprat og vår sammenligning av finsk i forhold til arabisk, så liksom, sorry ass, det var ikke meningen. Nei, det er minst, ja, 20% kødd. Ja, det er jo 100% kødd, men liksom, vi kan gi 20% av en unnskyldning, antar jeg. Ja. Så unn 20% av en unnskyldning? Unn hva da? Nei, bare unn. Åja, sånn ja. Nink, ja. Realt. Jeg tror unn er 20% av en unnskyldning. Unn er 20%. Vi kan gi den unn. Dere får en unn. Og ikke noe mer enn det. Nei. Men neste gang så får dere kanskje en sj. Jeg var i Finland. Oi, hvorfor? Jeg snakket om det, tror jeg. Jeg har nesten snakket om det. Ja, for du har holdt saken for tjektet. Ja. Jeg var i den svensktalende delen av Finland. I Finland? Finland. Ja, stemmer. I Finland, som heter Åbo. Men hvorfor var du der? Jeg var der med en... Når jeg gikk kjemi, så hadde vi en søsterforening i Finland, som het Kemistklubben. KK. Kjeti Kemistklubben. KK, det er bare en K unna noe veldig negativt. Stemmer. Hadde de sånne hvite antrekk? De hadde ikke hvite antrekk. Uff, det var bra. Men de har sånne hvite antrekk det er nå, bare at de er svarte i stedet. Ja. Uansett, jeg var i Finland, og det var akkurat sånn det så ut på, jeg har ikke sett noen finsk film, men en gang så jeg en finsk film i hodet mitt, på en måte, eller jeg så for meg en finsk film, og jeg så for meg hvordan det så ut der, og det var helt likt. Ja. Det var grått vær, det var litt sånn, det var grå snø, ja. Og det var ikke, du så ikke når himmelen slutta, og når eksos-snøen startet, på en måte. Og så var det litt sånn mørkt. Og alle sammen, alle innbyggerne, de gikk i sånn her... Du vet, sånn her... Det som ser ut som en sånn gammel treningsjakke. Ikke noe sånn tight fitting. Ja. Sånn litt løs, gjerne rød. Og så lue. Og det var liksom, det var alle innbyggerne. Og så var vi inne på en dagligvarubutikk. Så var det liksom, det var... Nudler, det var krydder, og så var det vodka. Og det var litt sånn en dystopisk følelse. Det føltes litt ut som å være i Sovjet, på en måte. Men det er vel sikkert det nærmeste du hadde noensinne vært i Sovjet? Jeg tror det. Jeg tror det. Så de på en måte? Jeg har jo ikke vært i noen andre steder, for å si det. Så ja, jeg tror det var det nærmeste jeg var i Sovjet. Veldig charmerende. Vi drakk en type øl der, som het noe så stort som stjerne et eller annet. Jeg husker ikke hva det het. Jo, som student så var jeg for det meste beruset på denne turen. Ja, men det gjør meg. Vi var, ja, vi tok først en buss til brygg til havna i Sverige. Det tok en brygg til havna. En buss til havna i Sverige. Har Sverige en havn? Ja. Har du ikke det? Ja, men ikke så langt nord? Nei, alldeles ikke. Men vi tok en buss til havna i Sverige. På havna i Sverige? Ja. Eller en plass med et havna? Nei, til havna. I liksom helt sør i landet? Ja. Og så dro dere fra Finland derfra? Nei, ja. Og så tok vi en båt
som gikk hele veien rundt Norge. Er det helt stokk dumme? Nei, vi tok ikke hele veien Norge. Finland jo naboen til Sverige. Ja, men den jo langt, den jo ikke, den jo ikke, de har ikke, de har ikke kystlinjer i sin land. Har de ikke kystlinjer i sør? Det er ikke, liksom, det er jo, ha Finland kystlinjer i sør? Jeg tror Finland ja, men, har kystlinjer i sør. Ja, men fortsatt er det, liksom, men fortsatt da, selv om, hvis Finland har kystlinjer i sør, så vil jeg fortsatt si at, er det helt, liksom, dro dere hele veien fra, liksom Trondheim og hele veien sør til Sverige for å ta en båt langs kysten i Sverige inn i Finland jeg tror det var billigere enn fordi, her greia på den båten så hadde de åpenbar ja, det greit jeg legger mitt engasjement der hadde de buffet så de betalte for inngang på buffet 200 kroner Og da kunne du drikke så mye du ville. Og da hadde de tappet på finske båten. På finske båten. Fy faen. Og det er jeg. Når drar vi? Ja, ikke sant? Greia er, jeg tror kanskje finske båten har blitt lagt ned på grunn av korona. Dette var det før korona inntraff. Men ja vi, det var, jeg har vært på Finlands ferie. Jeg tar tilbake alt jeg sier. All kritikk. Ja. Finlands ferie har jeg vært på to ganger i løpet av mitt liv. De to gangene så har jeg vært åpen... Det har vært... Hvorfor det fra og tilbake bare det du snakker om? Nei, tre ganger. Greia er, når jeg var på finlandsbåten med studiet, så var det mest liksom, du var på en båt, så drakk du mye øl, ja. Og så skjedde det noen greier, og så var du tilbake på bussen igjen. Vi var der i en uke. Men, på finske båten? Nei, i Finland. Vi var på finske båten, og så var det da noen stakkars personer som hadde ansvar for at vi skulle komme oss i havn, og inn i Finland. Ja, De som har ansvar for at du kommer deg i havn, det pleier å være kapteinen. Ja, men de som har ansvar for at vi kommer tilbake til havna, og så tilbake til havn. Ja, ikke sant? Ja. Det er de jeg snakker om, kapteinen, da var... Med en gang dere la til land, så ga han faen han. Ja, ikke sant? Da var ikke vi hans ansvar lenger. Nei, han var ikke det. Det som er imponerende er at de drakk minst like mye som oss. Eller de gjorde ikke det, fordi de hadde kontroll. De var jo litt sånn der... redde for at vi skulle bli støkk på finlandsferie. Det har vært sykt, vet du hva, bli støkk på finlandsferie. Finnes det noe bedre skjebne i verden? Nei, kødder du. Bli støkk på en plass hvor det er åpenbar. Fordi, greia, tidligere i dag, jeg kjøpte et måltid som kostet meg 150 kroner. Som var liksom, det var to matesker, på en måte. Der var det 200 kroner. Og det var, altså, det var all mat. Du trengte jo ikke å gå heller, altså det stengte noen gang. Når du kom til klokken 10 på morgen, kjøpe deg en buffet, bli der hele dagen, sitte der, drikke øl til du døde, gratis mat, en hel dag. Det er helt sykt. Det er det vildeste. Det høres ikke bærekraftig ut. Nei, det kan jo ikke være det. Det høres veldig fantastisk ut. Det jeg tror greia er at de fleste som tar den båten, det er... Damer over 50 som ikke drikker øl. Ja, for jeg hadde ikke bilen der. Nei, men den andre gangen hvor jeg var på, eller ikke den andre gangen, men den første gangen hvor jeg var på finlandsferie med min familie, min svenske familie, ja. For å feire min mormor Nordsjærs bursdag, så var vi på en finlandsferie. Og der hadde... Jeg skjønner det. Hvis jeg skulle feire en dag der, og det var gratis alkohol... Ja, men det var ikke samme. Dette var før jeg dro med studiet. Ja. Så det visste jeg ingenting om. Det var Starline, eller noe sånt nå. Det er lagt ned nå. Det finnes ikke lenger. Men jeg var der. Og der så har jeg har særlig ett familiemedlem. Litt ganske mye eldre. Dette er et veldig, sånn, veldig fint familiemedlem, litt sånn kult, ikke sant? En dame, hun har flere sånne pudler, hadde en knallgul kledning, som de kan si. Ikke en gul pudel? Nei, ikke en gul pudel, men en knallgul da, liksom, klær. Og så hadde hun en knallgul bil. I samme farge, sånn samme tone da, samme liksom tone. Og hun,
hun er en vinglad person. Og på den turen så var det gratis med rosévin. Rosévin smaker ikke godt. Gratis rosévin, det smaker, det er beste finnes. Det smaker så deilig. Og jeg er som den, jeg var ikke fattig student da, men jeg var fattig da. Så jeg tror ikke at absolutt det jeg kunne få. Ja, for du var jo vatten. Ja, det var jeg nok. Ja. Tror jeg. Ja, for jeg tror det. Jeg begynte å drikke etter jeg var 18. Så ja, jeg var nok over 18. Ja. Ja. Ja, jeg skal ikke henge deg ut på offentlig podcast. Nei, men det ikke noe med det. Hvis du har vært under 18, så ikke du som har brukt loven noensett. Da hadde jeg fort sagt det. Det bare hvordan tid ikke gir mening. Ja, tid eksisterer ikke lenger. Nei, det ikke. Men i hvert fall, jeg husker at jeg hadde tatt virkelig 5 glass for mye. Kanskje 6, kanskje 12. For mye? Ja, ja. Men jeg husker at jeg fikk øyekontakt med dette familiemedlemmet, som også da bare virkelig... Veldig sånn cool, veldig sånn lavmål høyklasse på en måte. Ja. Og vi fikk øye på hverandre, og så over rommet, og så hverandre, og så nykket vi, og så skålet vi på en måte i luften. Det er siste, nesten, og det jeg husker av den personen. Eller siste, nesten. Det er det siste gangen jeg så den personen fysisk. For det var det siste øyeblikket med meg i livet. Nei, liksom. Nei. Det er det siste øyeblikket før... For disse er jo min, den delen er jo svenske. Det siste øyeblikket før korona inntraff, noe særlig. Så etter det så har jeg ikke sett noen av dem. Men det var veldig sånn fint øyeblikk. Det var stort måltid, med liksom forrett, midtrett, etterrett, så dessert. Sånn heter det. Forrett, midtrett, etterrett. Det heter efterrett på svensk, men det er da... Gjør det? Ja, det er dessert. Ja, det er dessert på desserten da. Så det er forrett, og så hovedrett, og så efterrett. Ja, efterrett. Det gir på en måte mening. Ja. Det er kanskje det ene systemet jeg liker bedre med Sverige. Fordi, ja, hva er det dessert betyr? Dessert? Ja, dessert? Det høres ut som dessert. Men heter det liksom, hvis du spiser dessert selv om det ikke er liksom en dessert? Ja. Eller selv om det ikke er en efterrett da, som det kalles. Hvis du ikke har hatt det forrett. Heter det efterrett uansett på en måte? Er det dessert uansett? Nei, hvis du spiser en dessert bare sånn, da er det ingenting. Ja. Nei. Dessert er det som kommer etter hovedrett. Ja, men hva heter det hvis du spiser dessert uten at det er dessert? Godis? Nei, jeg vet ikke. Det heter noe kingdom, det heter bare noe godt. Ja, noe tull. Ja, noe tull. Ja. Nei, si det. Jeg husker også at vi hadde en kompis på mitt forrige studie, eller forrige studie, som han var litt sånn up and going, som hadde med en sigar. Og dette var også når vi hadde masse øl, så det eneste jeg husker fra den turen, det er at jeg ikke fikk sove, at jeg var oppe og hadde buffet med masse øl, og at jeg sto på takområdet der og røykte sigar med en 6-7 andre. Før går det an, for da kan vi passe den rundt, ikke sant? Ja, det var rart, ass. Vi mistet den sigaren, selvfølgelig. Vi var bare ikke... Ja, over kanten. Men vi var... Jeg husker ikke. Men det ble i hvert fall borte. De har en lei tendens til å bli det. Ja, sigarer. Det er rart det. Ja, stemmer. Men jeg ble veldig hengt opp i hvor jeg var 18 eller ikke. Jeg var nok 18, men det virker som veldig mye lengre siden. Når jeg var på den... åpenbar med vin. Men det verste var at det var vin på tapp. Har du opplevd det? Ja, nei. At det er tapp, vin på tapp. Tappen jeg har sett liksom vin på er sånn tapp, liksom den tappekranen på vindunkene, liksom. Men den er grei nok. Men en sånn den? Nei, det var der. Han viste for øvrig en sånn bevegelse som når man tappet øl. Ja, stemmer. Men det finnes vin på sånn tapp, det jeg tror eksisterer, det er du sikker på. Det kan hende jeg drømte det, eller? Det kan ha vært det, tror jeg. Jeg har også en video av at vi alle synger. Min familie er jo, de er ekstreme humanister, eller ingen, tror jeg. Så, jeg tror jeg har en video av at vi alle synger
Always look on the bright side of life, ja. Som er de sånne humanistene har tatt for seg Life of Brian. Ja, ja, ja. Fordi den jo en narr av kristendommen. Ja. Det så, det så gøy! Ja, ja. Det jo så gøy, ikke sant? Kjempehumor. Kjempehumor. Mm. Det, det en bra film, for så vidt. Ja, ja. De som liker det. Men det litt sånn, ja. Men vi har en video av at det jeg som spiller gitar. Også, på ferie? På ferie. Etter at jeg drukket det her. Drukket seks, hvor mange glass med utøver? Ja, mange glass. Og alle synger med. Og det kanskje det sureste jeg noen gang har hørt hele mitt liv. Og det greia jeg heller. Vi er ikke få personer på den. Vi blir fort. Min mormor, min morfar, 3-4, og så har vi 5 pluss der, pluss 2, pluss 4 andre. Så vi en hel del med personer. Og alle sammen synger, og alle, ingen liksom fløyve på det. Men alle var fulle, liksom? Nei, vi hadde en del her som ikke var over 18. Vi hadde faktisk en god del her som ikke var. Vi hadde i hvert fall 3-4 personer her som ikke var over 18. Men alle andre hadde drukket, eller? Ja, jeg vil tro det. Det var også, det var den turen, jeg kommer til på det nå i etterkant, hvor jeg og min søstre og min fetter og min grannkusine, er det det kanskje? I hvert fall, det jeg og en hel del andre yngre personer av denne klanen, da. Ja. Det kaller du for klan, ja. Det litt skummelt. Ja, det, vi kaller det for, vi kaller familien min for Sederstrøm-klanen. Ja, stemmer. Ja, så det er ikke klanen. Nei, det er en annen klan. Vi er veldig mye, vi har sagt det, vår... Vi ikke med den planen. Nei, det andre planen. Men i hvert fall, jeg og resten av de yngre fra Sederstrøm-slekten, da. Vi er jo ganske godt humør nå. Og vi bestemmer oss for, hei, ok, dette en finlandsferie. Vi kommer aldri til å se noen av disse personene igjen i hele vårt liv. Nei. Så hvorfor ikke bare ha det litt gøy mens vi er her? Ja. Så vi begynner, vi sitter der, fortsatt liksom alle har en drink i hånda. Og så begynner vi å på en måte challenge hverandre, da. Så husker jeg... det er så dumt. Ja, virkelig. Men det veldig gøy. Så husker jeg, vi begynner å challenge, og da det sånn der, ok. Du og du, dere skal gå ut nå, blant folket som går forbi her, og så skal dere late dere som om dere gjør en drug deal foran kamera her. For det sånne kamera som der, ikke sant? Så de går liksom så, halla, hvor styr, boom! Så slipper liksom en note eller noe, og så går de tilbake, liksom. Og så får jeg en som du skal... Og du vet når du møter noen på butikken, eller du skal i samme retning, og det litt trangt, og så bestemmer du for at du skal gå til høyre for den personen. Og så går personen foran deg, bestemmer seg for å gå til venstre, som din høyre, ja, ja. Som møter på den. Og så bestemmer dere samtidig for å gå til venstre. Og så går dere begge til venstre, og så går dere høyre, og så går dere til venstre, og så er det, du er fucked. Fordi du går fremover, og så plutselig står du i trinn på den personen, så går du frem og tilbake, og så vet du hva du skal gjøre. Min challenge, bare å holde den så lenge som mulig. Så jeg går i motsatt retning av noen andre, og så altså er jeg sånn retten, lurer på hvem, og så ser jeg mitt offer fremme der. Og så er jeg sånn, ok, han personen skal gjøre. Åpenbart 100 ganger mer edru enn det jeg er. Dette husker jeg nå, så er det etterkant. Så jeg er sånn, jeg prøver, ikke sant, å aime for den veien han retter seg. Og så på en måte krasjer vi, og jeg er sånn, vi krasjer jo ikke, det er bare at jeg liksom lener meg langt til siden, og så er jeg på noe, oi, beklager. Det er noe også, det tar ikke så lang tid da, om å gjøre å stoppe personen lengst. Og jeg hadde jo med denne gitaren, ikke sant, for å spille det her tidligere på båten. Så han hadde sett meg gå rundt med denne gitaren, og så var jeg sånn, hei,
Jo, det er jo han fyr med den gitaren, jo. Og så er han der, ja, det stemmer. Liker du en gitar, eller? Og så prøver du å få frem en sånn samtale, liksom. Så jeg kan oppholde han litt lengre, så jeg kan vinne denne konkurransen. Og det går jo til en viss grad, da. Og så, jeg vet langere, så er ja, vi bryter opp, og så går vi videre. Jeg vinner den delen av denne konkurransen, så det smeller. For å si den. Det håper jeg. Ja. Og det beste av alt, det er da min fetter som får... Min søster har gått drama og teater, og hun er genial når det kommer til kreativitet og så videre. Og hun kommer med ideen at han må ta av seg skoene, og så må han møte på noen som går motsatt retning. Og så må han stoppe dem og spørre, hei, måtte dere også ta dere skoene? Så han gjør det, og så kommer han i motstrøtning, og så er han, hei, måtte dere ta dere skoene? Og så er han, nei, hva faen, liksom? Det var rart, det var rart. Og så er han sånn, rart, og så går han videre, og de bare ser bak seg og sånn, hva er det her? Og jeg vender på at de den dag i dag sitter rundt middagsbordet og sånn, hva tror han skulle? Jeg skjønner ikke, jeg må vite. Nei, ja. Å, fy faen, det var jævlig. Det var hardt, men det var gøy da. Det var en... Det er sånn veldig skyldig moro. Ja, men veldig skyldig moro. Det var jo selvfølgelig, vi fortsatte da, for selvfølgelig, og vi gikk inn i en heis, blant annet. Det var en heis som hadde glassvegger på alle andre sider enn utgangen. Og den stoppet over en restaurant som hadde glassvegg i taket, så du kan se liksom inn i heisen fra den glassveggen. Og vi gikk inn og latet som krønna skikkelig, og begynte å spille hverandre. Og så gikk vi ut igjen, og så ventet vi liksom 20 minutter, og så kom vi tilbake igjen, og liksom gjorde sånne rare scener inne der da, i håp om at noen skulle se oss. Det var masse, masse kødd på den turen da. Det var gøy altså. Det er veldig deilig å være et sånt sted hvor du vet at du kan kødde uten å få konsekvenser av det. Ja, fordi du er en internasjonal farvann. Ja, ikke sant? Alt er lovlig. Du kan smuke litt dop uten å... Og det er sånn at ja, vi ser det, men hei, det er derfor vi får kunder. Det er ikke kødd. Nei, altså. Nei, det var fint. Faen, det er greit. Er du med en god sånn kødda, liksom, i offentligheten? På the man, eller liksom på trass? Ja, det er liksom, så lenge man ikke skader noen, så skal det være greit. Ja. Forstå litt. Jeg var litt sånn skeptisk til den drug-dealen, da. For det er litt sånn der, jeg husker også vi fortsatte senere på kvelden. Vi la en liksom, ja, vi la en pose med noen piller på et bord. Og så kom den andre og hentet den pillen etterpå. Og så på noen kamera og bare, oi, shit. Og så gikk det bort. Fuck. Så, det var en jævla drittunger, altså. Ja, det var skikkelig drittunger. Jeg husker også at det var noen som spilte gitar der, og var sånn der, «Halla, ja, er det noen fra Norge her, eller?» Og vi bare med meg, «Halla!» Og skrek liksom fra liksom bunnen av diafragma. Den fikk høyest mulig lyd. Og var det der, «Ja, vi er fra Norge! Hva skjer?» Det var skikkelig kønt. Skal si at vi ble ikke, han la ikke merke til oss da. Han la merke til de som hadde børs da, som hadde planlagt akkurat den delen. Var det han Captain Kid? Captain Kid? Eller ikke det han hadde? Kanskje. Captain Kid. Det er han der, det er piraten, er ikke det? Ja. Jeg kjenner han bare fra Assassin's Creed Black Flag. Jeg tror ikke Captain Kid. Jo, Captain Kid er der! Jo! Da tror jeg ikke vi snakket om samme Captain Kid. Vet du hva, hvis Captain Kid er der? Er det en artist, kanskje? Nei, hvem er Captain Kid? Ok, jeg blander det, altså. Hvis Captain Kid er med i Assassin's Creed, da er det med, altså. Det er liksom... Captain Kid. Det er Captain Kid. Nei, det var... Nå har du ikke det.
det var ikke han. det var ikke det der. Nei. For våre lyttere, bare google Captain Kidd, og så kan du se hvilken feil jeg gjorde. Jeg har akkurat ikke svelgordet, så jeg har liksom sånn... Jeg har sittet fast i halsen, liksom. Captain Kidd. Captain Kidd. Det var ikke... For det utrolig uprofesjonell. Det første episode, eller tredje episode, eller hva det er. Vi har hørt lytterne våre. Vi sitter der og bare ler. Men, nei, så det var ikke han som stod på scenen, altså. Det var ikke... Jeg har vondt overalt, jeg akkurat. Ja, vi så Captain Kidd på et sånt showgang på en eller annen danske båt, eller hva faen det var for noe. Ja. Da jeg var yngre. Captain Kidd? Captain Kidd, ja, han var... Hva er han fra? Hvor er han fra? Ja, det aner jeg ikke. Han er en tulling som går rundt i et kostyme, og den later som han er en rett... Og litt over gjennomsnittlig tjukk pirat i hermetegn. Ja. Og det er egentlig det, tror jeg. Jeg kan ikke huske så veldig mye av det. Captain Kidd. Hæ? Jeg husker bare... Det siste jeg husker fra liksom, vi var i Danmark da jeg var liten, var at vi tok en sånn der båt. Som var sånn, vi tok en sånn hurtigbåt hjem fra Danmark til Norge. Mens det var bølger. Ja. Så båten gikk jo skikkelig opp og skikkelig ned. Ja, stemmer. Var det den danske ferien? Det var en av danske feriene, ja. Men det var ikke den vanlige. Ikke Color Line? Det var ikke noe Color Line-greier, nei. Nei, det var noe sånn der litt mindre greier som var liksom skikkelig påvirket av bølgene. Ja. Som bare tok 2 timer eller noe, i stedet for en hel natt. Oi, ja. Oh, wow. Ja. Ja, den gikk dritfort. Men da var det jo skikkelig bølger, ikke sant? Og så, da var det sånn at du måtte holde deg fast, og så måtte du bare vente til bølgene tippet riktig vei før du kunne bevege deg. Ja, ja. Og det var liksom, det var så mange mennesker som satt der og rullet rundt og hadde det helt jævlig. Ja, det skjønner jeg. Og ble sjøsyke og kastet opp, ikke sant? Ja, ja. Og så var det pappaen min da, som var, har vært i marinen, og er glad i å herrehandle. Så han sto bare der og ventet på at de skulle åpne polet. Mens, og bølgene var liksom sånn at vinflaskene bare rullet ut av hyllene liksom, og bare, det var så mye ja, vin inne på det polet at de åpnet ikke engang, de hadde stengt. Mens faren min sto på utse her og bare holdt det i gitter og sånn der. Kan du gå opp snart? Jeg vil ha han holdt seg ikke fast for å holde balansen, det klarte på egen hånd. Men liksom, det var bare sånn der, ja, jeg har en kote, jeg skal fylle kota mi. Mens mora mi satt og holdt seg fast i stolen sin og ba til alle høyre makter om ikke å omkomme. Ja, ja. Og broren min satt på utsida dekket og kastet opp. Ja. Og jeg sto på utsida der og så utover horisonten og var takknemlig for at jeg spiste en liten frokost. Og... Nei, men det var fint, ja. Ja, det var det. Ja. Nei, men jeg husker, jeg har nesten aldri vært sjøsjuk, men det var en sånn der danske turbåt. Hvor det blørget veldig, som jeg var sjøsjuk på. Og det var også sånn her, det var ute så regnet det. Og det var bedre å sitte ute og se på horisonten enn det var å sitte inne der. Ja, men jo. Det var... nice. Men det er en opplevelse i seg selv, da. Det var bare på... Å bli sjøsjuk? Båt. Ja, å være sjøsjuk. Det er liksom... Hva er det der? Det er bilsyk, bare på steroider, da. Og greia, det er som å ta en berg- og dalbane, bare at det ikke slutter. Det er liksom, det er sånn her, ok, det var gøy. Ok, nå begynner det å bli sjansen. Ok, nå... Det var så sinnssykt lenge. Ja, det var alt for lenge. Jeg har lest at liksom disse menneskene som er liksom på sånne båter hvor det er sånn skikkelig, skikkelig dårlig vær, ikke sant? Sånn skikkelig superhøy bølger. Ja. Hvor det er liksom sånn at du velter liksom når du går. Ja. Hvor alt sammen, hvor alt i metallet er spikret fast for at det ikke skal bare rulle rundt omkring, sånn. Ja. Da blir man sikkert sjøsyk. Ok. Nei, for det er...
Det er litt annet med at grunnen til at det er subtilt, kanskje? Ja, for grunnen til at du blir sjøsyk er at for det, det er litt feilinformasjon mellom det kroppen, hjernen din sier og det kroppen din opplever. Ja, det kroppen din føler ut. Men når du kommer til det skikkelige punktet hvor det er sånn utrolig svære bølger, ja. Så er det, hvis det, da, blir liksom, da blir det for mye. Da er det sånn at hjernen din er sånn der, åja, men da skal det ikke bare, da skal det ikke være sånn da. Da er bare sånn at hjernen din anerkjenner at, ok, nå er det et eller annet sånn fucka som skjer, så da går det på en måte greit. Det er liksom litt sånn at du blir liksom, du blir bilsyk fordi du beveger deg mens det ser ut som du sitter stille, ikke sant? Ja, ja, ja. Det er sånn at det er feilsignaler. Det er ikke feilsignaler, men det er liksom, det kommer ikke overens. Ja, ikke sant? Det er en sånn, det stemmer ikke det du opplever med det, som faktisk skjer. Det er rart at du blir kvalm av det. At det er liksom sånn at, for det er væske inni øret, som, eller noe som bestemmer retningen. Ja, det er, ja, det er forhold til balanse i hvert fall. Ja, jo. Det kan man være noe å si på sånn kanskje. Men ja. Men at det bestemmer liksom, det bestemmer hvor du tror retningen ned er da. Ja, ja. At den er litt sånn off. Ja. Men det er rart at du skal bli noe syk av den grunn. Ja, det er spesielt. Du skal føle liksom, føle deg så himla uvel av at det er noe som ikke er helt overens. Ja, det er egentlig jævla, det er en jævla dårlig men, for, ja, men folk blir jo også liksom syke av berg- og dalbaner. Jeg hadde en kompis, vi dro til Tusenfryd. Altså, du vet den der Spin Spider i Tusenfryd? Det gjør jeg ikke, men det høres ut som at det, ja. Den spinner. Ja, den er sånn der, du setter deg, det er på en måte sånn der, den, hva kan du si da? Det er en huske da. Ja, ja det er en av de, sånn ja. Husker frem og tilbake. Husker frem og tilbake, og så har du et sånt hjul på enden, som spinner rundt. Ja, ja. Vi tok den, og den er ikke noe gøy. Jeg synes ikke det var gøy. Jeg tok den for å være kul, fordi du må jo prøve å ta ting. For du må jo leve litt. Jeg tok den, jeg synes ikke det var gøy. Jeg synes ikke det var gøy når jeg tok den. Og etterpå så hadde jeg en kompis som spydde liksom annen. Og det er poenget der, du føler uvelhet på tross da, av at noe er skikkelig gærent i hodet, og, eller nei, ja, altså, at det som er gærent i ørene dine også er gærent i hodet, på en måte. Ja. Tror jeg var greia mi, kanskje. Ja, men det minnet meg på at liksom, det var en gang jeg tok en sånn lignende berg-og-dal, eller ikke berg-og-dal, men karusell, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Mm. En lignende attraksjon, det er et fint passende navn. Mm. Mm. Det tror jeg siste gangen, ja, jeg tror jeg var sånn 9 år, det var på det lokale Tivoli i Skien. Ja. Som var omreisende. Men, i Skien da? Ja. Okay. Nei, men det var omreisende på verdens, på Norges basis, tror jeg. Oh, ja, okay. Det var liksom, det kom til Skien en gang i år, og så okay, ja, sånn. Og så bla bla. Ja. Men det tror jeg er siste gangen jeg har liksom opplevd at min far har liksom vist at han bryr seg om meg. Ja, ok. Fordi vi tok denne karusellen, og det var liksom, jeg tror ikke, når jeg tenker over det, så tror jeg ikke det var en sånn som svingte frem og tilbake med en sånn hjul på enden. Men at det hele bare var et svært hjul som snurret rundt og vippet frem og tilbake. Ja, så det var liksom det motsatte på en måte. Ja, stemmer, stemmer. Men det var på ett punkt. Ja, et av de der G-kreft. Ja. Og på ett punkt så var det, så hadde det liksom litt brå bevegelser eller noe, som gjorde at jeg fikk litt sånn sleng, men man satt jo fast, så man var jo trygg. Og da stoppet hele karusellen. Og da viste det seg at det var min far som hadde sett at jeg hadde fått sånn sleng, og så stoppet hele karusellen for å se om jeg hadde det bra. Og jeg hadde jo fint, så jeg var sånn der, hva er det som skjer? Jeg satte bare sånn, ja, det var fint. Og liksom, pappa var jo liksom, han hadde jo gått opp på denne plattingen som vi satt på, ikke sant? Ja, helt opp der, sånn, det var fint, eller? Det var fint. Ja, det var helt fint. Og så var han, ja, ok. Og så bare gikk han av igjen, og så bare begynte hele greia. Så fikk graten ditt. Ja, og det var liksom, det er siste gang jeg kan huske at min far viser noen form for bryderi om meg, i det hele tatt. Og det var jo... liksom, det var ikke så kult der og da, for da følte jeg meg som han ene kiden som stoppet hele karusellen. Ja, ja, ja. Men i ettertid, etterpå klokskapens navn, så er det jo litt koselig at han brydde seg om vi hadde fått hjernerystelse eller, ja, ja, ja. Eller noe sånt da. Den er greia. For han har jo ikke gjort det siden, Har du sett den videoen av... Det er noenlunde samme karusell, men det starter med en video av folk som...
som er på en måte, det er sånne G-kraft karusell da. Ja, ja, ja. Så hvor folk liksom blir presset ut til siden. Og så er jeg sånn der, wow, det her er weird ass. Og så er det en fyr som filmer, og han starter på ene siden. Og så er det sånn der, wow, så kult, det her er weird ass. Det her er skikkelig fett. Og så kommer han til liksom venstresiden sin. Så han starter på høyresiden, så filmer han folk, og det er sånn, fett, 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 fett. Så kommer han helt til venstresiden, og så er det en fyr som har havnet på diagonalen. Så er det klart tydelig, og bare, hjelp meg! Og bare helt panikk. Og det er et av de beste klippene jeg har sett i hele mitt liv. Han får så hetta av å være liksom ikke helt motsatt vei av hverandre. Og jeg kjenner altså, altså, hva skal de gjøre liksom? Når vi stopper, så kommer de til å falle rett ned. Det er freaky, freaky sånn. Ja, er det jo. Og med det ser det ut som Skålpodcasten episode det. Tar seg en pause. Ja, pause, ja. Og kommer tilbake til etter pausen, for å si det sånn. Så er det plutselig for dere, altså. Yes. Dette har vært Jørgen Nykås og Karl-Anders Kjøstrøm. Vi ses.